så får vi mycket frågor och förslag, till exempel parodiere skistjärnorna. Är vi gode på det, Robin? Riktigt, riktigt bedrövligt. Men vi måste ge det ett försök då. Givetvis. Jeg var så glad jeg klarte å beholde is i buken og... Skal du være på toppen, må du være rå mot deg... må du være beina mot deg selv da, kjøre deg helt i senk, tyne kroppen maks. Utrolig styrt. Nei, det klart at vi traff ikke her på første dagen. Vi forstår det vi også. Nei, det klart det stort å vinne her VM-guld nummer 900, det en villeferd det også. Hva må vi vinne med? Et kvarter? Ja! Følg meg pigg, følg meg rask, følg meg konge. Kommer du til å begynne å snø i dag? Vet du det? Helvete. Ok, gutta, nå vil jeg gå på planen her. Jeg, favorit. Jeg har jo vært sjuk i 2 år og skadet i 3. Hvor faen skal jeg kunne gå favorit? For jeg begynner å komme hjem. Jeg blir så lei med en dag på morgen. Kanskje slutt nå? Altså, at du begynner å snø, det kan ikke vi forutse. Altså, vi har ikke noe bedre utstyr enn yl.no på mobilen. Det litt som greves bra på toppen. En dame er så rå! Ja, vi har jo snakket om at du skulle holde på til å begynne 300 renn, da. Ja, det er sant. Vi snakket om det før om peisen den kvelden der. Det var en bra kveld, det. Jeg håper ikke jeg har en rulleskjørt jeg må ta. Hvor skal vi begynne å lage unga, da, Prepper? Ja, vi kan. Prepper, jeg vil holde på Arne! Det er så rå! Jeg synes vi skal ta 1 år til. År til? Nå må du holde opp, Fredda. Jeg orker ikke mer av det her nå. Nei, slutt nå, Fredda. Skal vi ha juling? Altså, jeg var ikke til stede mitt eget bryllup engang, skjønner du? Jeg var i bussen, sammen med guttene, jobba, døgnet rundt. Og nå har jacuzzen sluttet å funke også, så det helt helvete der inne. Kom igjen, lille Fredda. Hvorfor ikke var det noe, Fredda? På VMs nest siste dag, Robin.